ut et sted jeg har vært før og funnet masse knust glass. Jeg har fylt opp den, og så jeg I gang med å tromme det. Ja, så skal jeg røre det opp I. Så nå har jeg mange nye der, og det var en dame som ropte opp til meg I dag, Marie, som gikk tur med mange valper. Hun spurte om jeg kunne engelsk, og jeg svarte på engelsk, og det kunne jeg. Jeg tror egentlig kanskje hun norsk. Jeg synes jeg hørte hun si noen norske stemmer, jeg ikke helt sikker. Men det greit, vi kan prate engelsk sammen, for det å be. Og jeg var veldig søt. Hun lurte på om det var noe jeg trengte. Om jeg trengte noen klær, eller om jeg trengte noen mat, eller noe sånt. Så folk søtende rundt der, de tar vare på meg. Men jeg ropte tilbake at jeg hadde alt jeg trengte. Men takket for omtanken. Og det gjør jeg. Setter veldig pris på det. Kjempekoselig. Så sa det at jeg skulle rope på henne hvis det var noe jeg trengte. Men akkurat nå så har vi det vi trenger. Vi har vann, vi har mat, vi har frukt. Jeg har røyk, jeg har ting å holde på med, men jeg venter inn noen penger, og når jeg får noen penger så skal jeg investere I mer materialer som jeg trenger, så jeg kan lage masse. Så produksjonen står litt sånn enveis, at jeg får gjort en del, men ikke siste delen. Men det ordner seg, som jeg sier, et sted. Trinn for trinn, jeg gjør det. Men det begynner å boble noen ideer, og det deilig, altså. Begynner å boble, begynner å få masse ideer. Og det sånn det skal være å være Marianne. Det skal boble meg, og jeg skal få masse ideer. Benjamin vil gjerne at jeg skal komme hjem. Mormor vil gjerne at jeg skal komme hjem. Jeg kan komme tilbake til Norge på besøk, men jeg skal nok ikke flytte dit. Men jeg må finne meg noe annet enn en hule før jeg kommer. Jeg må få tingene mine ordentlig på plass, så jeg vet ikke om jeg kan reise med to bikkjer. Kanskje da pappa kan komme ned og være I boligheten mens jeg I Norge, eller et eller annet. Et eller annet sånt nå. Finne på noe. Jeg savner deg, Benjamin. Jeg savner deg, Sander, og jeg kunne ønske at dere også kom ned hit. Men det bedre å komme ned hit når moren deres har ordnet seg et annet sted å bo. Men det blir bare det, jeg har mye ideer. Så jeg må jobbe med det. Jeg har ikke noe annet å jobbe med. Det ikke noe annet jeg vil jobbe med her, heller. Ok, det var det for nå. I dag det 8. juni, faktisk. Faktisk. Snart en måned jeg bodde her. Det går greit.